Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. I dag dere så skal vi ha en ny smakstest. Og vi skal ha smakstest av noe jeg har virkelig ønsket å teste. Men før vi starter, ta gjerne og like denne videoen og abonner gjerne på kanalen hvis du er ny og følger for det. Jeg linker produktet ned i informasjonsfeltet hvis noen skulle ønske å kjøpe det. Hva tenker dere når jeg sier kanelboller? Som oftest så tenker dere da bakverk. Mykt, varmt og godt. Men i dette tilfellet så har jeg funnet cinnamon rolls, altså kanelruller, boller. Bare det er cornflakes, altså det er frokostblanding. Det står selvfølgelig næringsinnhold hvis noen skulle bry seg. Hvor det frokostblandingen laget er jeg litt usikker på. Ja, det virker som den er fra Kanada, utifra hva det står på siden her. Jeg har vært for kjøpt den på svensk side. Vi kan jo starte med å åpne opp, og så kan vi se på hvordan den ser ut før vi smakstester dem. Jeg husker ikke helt prisen, men jeg tror kanskje det var rundt 70 eller 60 kroner. Se! Det lukter ekstremt kanelbolle. Sånn ordentlig. Det minnte meg egentlig litt om de på Ikea. Ganske lik lukt som de på Ikea, hvis dere har lukta på de. Men samtidig så fikk jeg litt vibe til en sånn havregrøt jeg spist før med kanel og sukker. Men det er jo selvfølgelig kanelen som lukter mest da. Jeg tror jeg bare tar litt, for jeg skal bare smake litt. Jeg er ikke så sulten for å si det slik. Sånn kanskje. De er så søte små. Altså, vi må ha melk da, selvfølgelig. I dette tilfellet så har vi da lettmelk. Jeg er egentlig ikke fan av noe annet melk enn lettmelk. Jeg vet ikke om det er anbefalt å liksom på en måte vente eller spise med en gang. Men jeg er litt den typen som ikke liker at cornflakes og den type... Ja, rett og slett frokostblandingen blir mykt. Så jeg tror vi skal smake med en gang. Oi, det var rart. Det smakte ekstremt sukker. Jeg skal lese om det står noen tips bak her. Det står ikke noen tips bak her, eller hva, om du burde kanskje vente litt, kanskje bli mykere. Men jeg skal være helt ærlig. Det ble alt for søtt for meg. Jeg kan se på at barn synes det her er kjempegodt. Men min personlige mening er at det var så søtt det her at det er sykt. Det lukter og smaker kanelbolle. Konsistensen er selvfølgelig ikke helt lik. Men så føler jeg også at det kanskje er litt sånn søtningsstoffsøtt. At det ikke er ordentlig sukker. Jeg er litt usikker der. Så jeg rater her en terningkast 2 da. Det var nesten litt bedre konsistens på dem. Etter dem hadde ligget litt i melka. Men jeg står fortsatt på en 2-er. Dessverre alt for søtt for meg. I dette tilfellet så lurte jeg veldig på hva den inneholdt, siden den var så sykt søt. Og det virker som den inneholder både sukker, og så fruktose, og sånn melis, og søtningsstoffer. Så den inneholder liksom alt sammen. Det er ikke rart jeg synes den var så søt. Men jeg er veldig, veldig glad i frokostblanding sånn ellers da. Og favoritten min må nok være hvitost i de rundingene. Jeg synes de er så sykt gode. Jeg kan ikke ha det hus, så jeg spiser opp lett en pakke i løpet av dagen liksom. Hvis jeg har det stående, for jeg synes det er så godt. Men den her dessverre er skuffet. Ok, men det er en ting til vi skal smaksteste her, som jeg fant på Circle K for cirka sånn snart en ukes tid siden. Og det er iste energi med vannmelonsmak. Og vi smakte vel mango i fjor, hvis jeg ikke tar helt feil. Vi har ikke smakt vannmelonsmaken uten sukker, men dere vet jo når det kommer til meg vannmelon godteri eller drikke generelt, så har ikke jeg vært så veldig fan av det. Men det står energi. Og så er det sånn liten stjerne med energi der, og da er det som ofte sånn lite sånn merke du kan lese ekstra. Du bare går ned og finner stjerna som står på, og da står det stjerne som en del av variert og balansert kosthold, og sunn livsstil bidrar til niacin, vitamin B, folsyre til å redusere tretthet og utmattelse. Ok, det virker som en flaske inneholder 70 milligram koffein, ca. 14 milligram per 100 milliliter. Lukter egentlig litt typisk energidrikke, men samtidig litt sånn typisk iste. Så det er faktisk en god kombinasjon av begge luktene her. Det smakte egentlig veldig lite vannmelon, men det var egentlig perfekt smak for min del. Jeg synes ikke den var ille i det hele tatt. Det er ikke så veldig mye koffein i den, men det er absolutt en energidrikke eller en tørstedrikke jeg kunne drukket om sommeren. Jeg minner meg litt om Fun Light Soft egentlig, med bittelitt ekstra smak i. Og vannmelonsmaken var ikke sterk heller. Drikke nok uten sukker, perfekt for meg som ikke er så veldig fan av drikke med sukker. Fortsatt ikke det beste jeg har smakt, men igjen, den skal få en terningkast 4. Den får en 4. Jeg mener, husk at mango-energidrikken vi smakte, altså mango-iste-energi, den mener jeg var med sukker. Kan hende til å huske feil, men jeg føler at det var det det var. Ja. Uansett, dette var dagens video. Jeg prøver å pushe ut litt videoer nå, så da blir det litt smaksester her og der. Jeg mangler fortsatt 2 pakker som jeg skulle lage videoer som ikke har kommet fram. Som har rett og slett forsvunnet i posten. Og de skulle jeg lage sånn ordentlige videoer av, liksom. Ikke bare unboxing, men jeg skulle vise dem fram og teste dem. Posten er på saken. Jeg håper jeg får pakkene mine snart. Det er også derfor det kommer smaksester veldig inn på hverandre. Rett og slett fordi det jeg hadde planlagt å lage videoer, blir jo ikke noe av når jeg ikke får de produktene.
Så tusen hjertelig takk for at du så på videoen uansett. Vi snakkes snart igjen, så håper jeg dere koser dere videre. Ha det godt! Nå banket det noen på vinduet, Eskers. Nei! Sam! Hørte du som mamma? Hørte du det? Horsle at du var inne, men da hopper det... Skål da! Skål da! Dere? Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg 20 år. Ja, det ung da. Ja, det. Jeg ser ung ut, men jeg 20 år. Dødk! Går med øya lukka i sånn. Spill! Ja! Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta meg i trynet.